I denne videoen her så skal vi snakke om paneler. Og alle Adobe sine programmer, de er bygget opp av ulike panel. Et panel, det er et sted der du kan gjøre visse ting. En del verktøy som er blitt gruppert sammen, sånn at du har lett tilgang til dem. Adobe Bridge ser ut sånn som dette her. På venstre siden er mange panel, i midten hovedpanelet, og på høyre siden en del panel der. Det første panelet vi skal begynne å snakke om er dette området. Dette er navigasjonspaneler. Disse to her er gruppert sammen. Favoritter, det er en del mapper som jeg har gjort til favoritter, sånn at de er lett tilgjengelige. Og mapper her, det er navigasjonspanel. Under så har du filtreringspanelet. Og dette er et veldig viktig panel, som du kommer til å bruke mye tid i. Så har du samlinger og eksporterpanelet. Det skal vi snakke mer om senere. Og på høyre siden her, så har vi forhåndsvisning. For øyeblikket er ikke det aktivt, fordi vi er nødt til å trykke på et bilde, så blir det aktivt. Og det i midten er jo som sagt, som jeg sa, innholdspanelet, og det viser alt innholdet i den mappen du er inne i. Så for øyeblikket, så kan vi se på brødsmule her på toppen. Jeg er i bilder 2012, 8. altså ikke 8. august, men august med andre ord, og tredje mappe, innføring i Adobe Bridge. Så den viser alt innholdet her. Og når jeg trykker på de forskjellige bildene her, så på høyre siden i forhåndsvisningspanelet, så viser den rett og slett det bildet som er aktivt. Under her så har du metadata og nøkkelordpanelet. Det er to veldig viktige panel. Metadata, det er rett og slett informasjon som ligger i bildene du har tatt. Du ser det forandrer seg ut fra hvilket bilde jeg er på. Og det er rett og slett, her viser han blenderåpningen, lukkertid og ISO-hastighetsgradering. I tillegg så har du også annen informasjon, som for eksempel informasjon som jeg personlig har lagt til, sånn at det blir lett for andre å kontakte meg hvis de har lyst til å kjøpe noen av mine bilder. Og hvordan du ligger til det til alle bildene dine skal vi snakke om senere i kurset. I tillegg så har du noe som heter kameradata EXIF. Det er rett og slett enda mer god informasjon som følger bildene dine. Som for eksempel hvilken brennvidde som ble brukt når bildet ble tatt, hvilket objektiv som var brukt. I dette tilfellet brukte jeg Canon 70-200mm f4. Hvilken dato, om blitz ble utløst eller ikke, og så videre. Og all informasjon her, den gir grunnlaget for filtreringsverktøyet på venstre siden. For her kan jeg for eksempel trykke objektiv, og så i denne mappen her, så er det fire forskjellige objektiv som har vært i bruk. Og hvis jeg trykker på for eksempel Canon EF 70-200, så ser du, alle disse bildene her, de ble tatt med det objektivet. Og hvis jeg trykker på den, så er det de to objektivene som blir vist. Så dette er bare veldig kort og greit hvordan filtreringsverktøyet fungerer. Nøkkelord, det er rett og slett muligheten til å ligge til enkelte nøkkelord til forskjellige bilder. Så dette kunne jeg sagt for eksempel mann, portrett, seilbåt, og dette kunne vært Lærvik, der bildet ble tatt, bolig, blå for himmel og litt sånne ting. Og hvis du ligger til masse søkeord til hele bildegalleriet ditt, så er det veldig enkelt å finne ulike bilder når du trenger dem. For eksempel, du er på jakt etter et bilde av blomster. Så går du inn i Bridge, og så sier du, finn alle bilder av blomster i bildegalleriet mitt, så gjør Adobe Bridge det for deg. Så det er veldig, veldig greit. Og det som er det aller beste med panelet, er at de er tilpassningsvennlige. Det vil si at du kan tilpasse akkurat hvordan dette ser ut. Og det gjelder forresten alle Adobe sine programmer. Du kan tilpasse det, tilpasse brukergrensesnittet det, sånn at det fungerer optimalt for deg. Så det vil si, du ser når du går på kanten her, får jeg muligheten til å utvide det. Jeg kan ha muligheten til å dra denne opp eller ned. Det samme gjelder her borte. Og ned og opp der. I tillegg så kan jeg lukke et panel. Dobbeltklikke på det, så lukker jeg det. Dobbeltklikke på det igjen, så åpner jeg det. Og jeg kan i tillegg flytte paneler. For eksempel, hvis jeg hadde tenkt at, vet du hva, jeg tror det er bedre
hvis jeg tar forhåndsvisningspanelene og flytter det bort her. Når du ser, nå er det en blå ring rundt hele. Slipper jeg nå, så grupperes dette panelet sammen med det som er der allerede. Når du ser her, nå grupperes det sammen med det. Nå grupperes det sammen med det. Men hvis jeg beveger akkurat imellom, så blir det lagt midt imellom. Men nå skal jeg vise deg hvordan jeg personlig liker å ha Adobe Bridge. Og bare ta og følg med nå. Det jeg gjør er at jeg tar forhåndsvisningspanelet mitt på toppen der. Drar jeg denne her nedover. Akkurat så langt ned at denne informasjonen ikke forsvinner. Og så gjør jeg sånn som dette her. Og da har jeg laget alle panelene mine sånn som jeg foretrekker å ha de. Med unntak av én ting. Dette panelet her har jeg aldri brukt, og jeg kommer heller aldri til å bruke det. Det er slett et navigeringspanel som viser alle mappene frem til den mappen du er i. Jeg minner veldig mye om brødsmule her på toppen, og personlig så foretrekker jeg heller å navigere ved hjelp av de, eller ved hjelp av favoritterpanelet mitt. Så det jeg gjør, jeg høyreklikker og trykker lukk mapper. Da er den vekk. Og hvis jeg nå har lyst til å lagre dette her, så kan jeg gjøre det. Og det gjør jeg ved å trykke her oppe, og trykke nytt arbeidsområde, og kalle dette her, jeg kaller den for utdannet. Og deretter så er det greit at disse to her er aktivert. Lagre vindusplassering, det vil vi, og lagre sorteringsrekkefølge, det vil vi også. Og så trykker jeg lagre. Da er denne her, dette arbeidsområdet her lagret. Så hver gang du åpner opp Adobe Bridge, så vil det se sånn som det ut. Og da fortsetter vi i neste video, der skal vi snakke mer om arbeidsområder.